skal være her. Takk for innbydelsen, som jeg setter stor pris på. Og jeg er så glad for det at vi skal være samlet her om han som fortjener alt. Gud den allmektige. Han som sitter på tronen og skuer ut over jorden for å kraftig støtte deg som er helt med han i sitt hjerte. Det handler om å være hele. Til ånd, til sjel og til kropp. Og det er noe som ligger på mitt hjerte. Men vi legger denne stunden, Herre, i dine allmektige hender. Jeg overgir min ånd i din hånd, du trofaste Gud. Takk at du er her. Du er hellig. Du er rettferdig. Du er ren. Du er den som vi trenger, Herre. Og jeg bare takker deg for hver eneste som er kommet inn her i formiddag. Takk at du skal velsigne, Herre. Takk at du er for oss og ikke imot oss. Du ga ditt liv for at vi skulle få liv. Du gikk ned i dødsriket og tok nøklene fra Satan. Og du satte alt i ditt perspektiv for å redde denne verden. Herre, derfor så søker vi deg. Derfor så overgir vi våre liv til deg. For å tjene deg, du den levende, høyeste Gud. Du som har all makt i himmel og på jord. Halleluja. Takk at du er her. Takk at du er her, Jesus. Og takk at vi får lov til å tro på deg. Av hele vårt hjerte. Av hele vår sjel. Av alt som i oss er. Herre, du er vår frelser og utfrier. Du er den som løser lenker og bånd. Og takk at du er her, Jesus. Takk at du er her i dag. Og du vil berøre våre liv på dypet. Du er ikke en overfladisk Gud. Nei, du vil på innsida og bare gjenopprette og lege hvert et sønderknust hjerte. Og du vil forbinde de smertefulle såra, Herre. Sånn er du, Herre. Og jeg elsker deg, Jesus. Jeg elsker deg, Herre, for den du er. Og takk at jeg får lov til å stå her av bare nåde og få lov til å tilbe deg og ære deg og forkynne budskap om deg, Herre. Ingen er som du. Halleluja. Hibra shakabada santo. Hila hendo kuriesta. Brostula kuasta kirie. Halleluja. Åh, det er godt å kjenne det bobler på innsida. Guds ånd bor inni oss. Ja. Full av glede. Full av fred. Full av pris og takk til den levende Gud. Det er den rette plassen vi kan få lov til å være. Og vi trenger hans nærvær. Vi trenger dette nærværet over møtene våre, over livene våre hver eneste dag. Og jeg har bare lyst til også å begynne med noe som kom så til meg for en stund siden. Til begynnelsen av dette møtet her fra Matteus 16. Jeg skal tale om Hanna i dag. Hanna er blitt lagt så på mitt hjerte. Fra 1. Samuels bok, men vi skal lese dette først. Fra Matteus 16, vers 13, så står der at da Jesus kom til området ved Caesarea Filippi, spurte han disiplene sine, hvem sier menneskene at jeg er? At jeg menneskesønnen er? De svarte, noen sier døperen Johannes, noen Elia og andre Jeremia eller en av profetene. Han sa til dem, men hvem sier dere at jeg er? Simon Peter svarte, du er Kristus, den levende Guds sønn. Jesus svarte ham, salig er du, Simon. Bar Jona, for kjøtt og blod har ikke åpenbart dette for deg, men min far som er i himmelen. Jeg sier også til deg at du er Peter, og på denne klippen vil jeg bygge min menighet. Og dødsrikets porter skal ikke få makt over den.
Jeg vil gi deg nøklene til himmelenes rike, og alt du binder på jorden skal være bundet i himmelen, og alt du løser på jorden skal være løst i himmelen. Amen. Hvem sier vi at Jesus er? Hvem sier jeg at Jesus er? Vet du hva? Dødsrikets porter skal ikke ha makt over oss. Vi, hver enkelt av oss, er Guds menighet. Og så er vi en sammenheng i en stor menighet. Men vet du hva? Det er Guds kall over hver eneste en av dere. At dødsrikets porter skal ikke ha noe makt over oss. Hverken til ånd, sjel eller kropp. Fantastisk. Å, det er fantastisk. Når vi blir frelst, så får vi den hellige ånd. Og vi blir frelst i et nu, i et øyeblikk. Vi går fra mørket og over til lyset. Fra Satans makt og inn i Guds mektige rike og herlighet. Det skjer i et nu. Men så har vi et sjelsliv. Og vi har en kropp som vi trenger. Å komme under Guds rensende blod. Å, det er fantastisk. Å se mennesker som har vært dypt nede. Bare få reise seg opp. Og så få oppleve dette i denne herlige helliggjørelsesprosessen som er så tøff for mange. For oss alle, faktisk. Men det er fantastisk når Jesus får komme til. Og han får lov til å gjenopprette og lege det som er på innsida. Vi skal gå til nøklene de har vi fått i Jesu navn til å løse og sette fri. Og det er fantastisk. Og Herrens ånd salver oss til det. Vi skal inn i 1. Samuel. Kapittel 1. Det er en sterk historie, synes jeg, å lese. Der står det fra kapittel 1. Det var en mann fra Ramatayim, Sofim, fra Efraims fjellene. Hans navn var Elkana, sønn av Jeroham, sønn av Elihu, sønn av Tohu, sønn av Suf, en Efraimitt. Han hadde to koner. Den ene hadde navnet Hanna, og den andre hadde navnet Penina. Penina hadde barn, men Hanna hadde ingen barn. Hvert år dro denne mannen opp fra sin by for å tilbe og offre til herskarenes herre i Silo. Der var de to sønnene til Eli, Hofni og Pinhas, prestene for Herren. Hver gang dagen kom da Elkana skulle offre, pleide han å gi en andel til sin kone Penina og alle hennes sønner og døtre. Men til Hanna pleide han å gi en dobbel del, for han elsket Hanna, selv om Herren hadde lukket hennes mors liv. Hennes rival, altså medhustru, egget henne kraftig for å gjøre henne vred. For Herren hadde lukket hennes mors liv. Slik gjorde han år etter år. Når hun dro opp til Herrens hus, plaget hun henne. Derfor gråt hun og ville ikke spise. Da sa hennes mann Elkana til henne, «Hanna, hvorfor gråter du? Hvorfor spiser du ikke? Og hvorfor har du sorg i ditt hjerte? Er ikke jeg bedre for deg enn 10 sønner?» Så reiste Hanna seg opp etter at de hadde spist og drukket i Silo. Presten Eli satt på en stol ved dørstolpen til Herrens tempel. Hun var bitter i sjelen, og hun ba til Herren og gråt sårt. Så avla hun et løfte og sa, «Herskarenes Herre, hvis du bare vil se til din tjenerinnes nød, og huske på meg, og ikke glemme din tjenerinne, men gi din tjenerinne et guttebarn, da skal jeg gi ham til Herren alle hans levedager, og ingen rake kniv skal komme på hans hode.» Mens hun fortsatte å be slik fra Herrens ansikt, skjedde det at Eli la merke til munnen hennes.
Han har talt i sitt hjerte, bare leppene beveget seg, men stemmen hennes kunne ikke høres. Derfor tenkte Eli at hun var beruset. Så sa han til henne, hvor lenge skal du gå beruset? Få vinen bort fra deg. Men Hanna svarte og sa, nei, min herre, jeg er en kvinne med sorg i min ånd. Jeg har ikke drukket hverken vin eller sterk drikk, men jeg har utøst mitt hjerte for Herrens ansikt. Se ikke på din tjenerinne som en ondskapens datter, for det jeg har talt til nå er bare ut fra min store nød og sorg. Da svarte Eli og sa, gå bort i fred, og må Israels Gud gi deg det du har bedt ham om. Og hun sa, la din tjenerinne finne nåde for dine øyne. Så gikk kvinnen sin vei og spiste, og ansiktet hennes var ikke lenger så trist. Ja, det er en historie med mye smerte. Med mye smerte. Hanna, hun ble utsatt for mobbing. Hun ble utsatt for trakassering. Hanna sitt liv, det var så fullt av bitterhet på grunn av alt hun hadde blitt talt og fått tatt imot av denne medhustruen. Jeg er glad ikke vi har det sånt at vi har to. At vi er to sammen. Vi kan skjønne det blir sjalusi og misunnelse og alt som vondt der. Ja. Og jeg er så takknemlig at jeg har en mann. Alene. En veldig god mann. Men i de tidene så var det noe sånt. Og der står at Herren hadde lukket mors livet. Det er ikke alt vi forstår. Men sånt er Gud. Han gjør ting på sin måte. Og det er jo det mange ganger vi har så lett for å godta. At han gjør ting på sin måte. Men Gud hører bønn. Det eneste han venter på, det er at hjertene skal bare søke han for livet. Det verdifulle livet. Ja, jeg tenker hun kjente på mye mindre verd. Mye mindre verd. Selvforakt. For at ikke hun var sånn som den andre og ikke fikk barn. Jeg tenker hun kjente på disse smertene som så mange her i verden kjenner på. Som sikkert mange her hun har kjent på. Selvbildet det var null. Kan jeg tenke meg. Og hun gråt, og hun hadde helt sikkert ikke lyst til å være med opp og tilbe Gud, men hun gjorde det. Hun var med opp til det årlige sammenkomsten der hos Eli og tilba Herren. Men halleluja, det stoppet ikke der med alt dette bitre og vonde som Hanna opplevde. Og Hanna, det er egentlig et kvinnenavn på hebraisk som betyr Gud er nådig, barmhjertig, favør og ynde. Og Hanne også kommer fra det, ifra Hanna, ifra dette Kana-ordet, eller det navnet. Så Gud er nådig, men det er han jo med oss alle. Han kommer med sin nåde og vil bare inn og møte oss der vi er. Halleluja. Og heldigvis så gikk Hanna til Gud. Hun gikk framfor han. Og jeg bare synes jeg ser hvordan hun gråter ut sin bitterhet. Gråter ut sin smerte. Gråter ut sin fortvilelse. Og alt som i hun er. Og dette er veien for oss, dere. Dette er veien for oss. Ikke bli liggende og la noe få lov til å ha makten over oss. Men at vi får lov til å komme til han, den levende Gud. Der vi får lov til å gråte ut bitterheten. For bitterhet, det er ikke bra. Det blir andre øyne rammet av. Og la ingen bitter rot få vokse opp stå der.
men la det få lov til å dø bort under Jesu blod. Han elsker deg. Er du her i dag som kjenner på bitterhet? Livet har ikke blitt sånn som du tenkte. Så er det dagen din til å søke Jesus, til å komme inn for han og virkelig bli fri ifra smerten som har lagt der. Hanna, hun gråt ut, ja, alle sine problemer. Hun utøste sitt hjerte for Herren. Og hun, til og med da så trodde de at hun var full. Men Hanna, hun var på rett plass. Hun var innenfor Gud. Og det er den rette plassen for oss. Mange ganger så søker vi mennesker inn i forskjellige ting for å få fred inn på innsida. Inn i alle alternative behandlinger, for eksempel. Der du skal finne ro og fred. Mange søker inn i mye trening for å døyve smerten. Mange finner andre ting som de bare flykter fra den smerten. Mange ruser seg på tabletter og drikker. Og det er ikke måte på hvordan folk bare flykter fra den plassen som virkelig setter de fri. Det er Jesus Kristus. Og han alene. Han setter deg fri. Så jeg bare sier, søk han mens han er og finnes. Kall på han den stund han er nær. Det blir ikke lenge før Jesus kommer, tror jeg. Han kommer snart. Og det er noe vi må si hele tiden. Ja, men det har de sagt i alle år. Ja, men tenk hvis han plutselig nå kom. Hvor er vi da? Hvor står vi da? Har vi vært innenfor Jesus med alt det vonde? Har vi fått lagt ned vår byrde? Har vi fått lagt ned alt som tynger oss og synden som henger så fast? Alt som skiller deg ifra denne mektige Gud er synd. Og Jesus, han møtte meg heldigvis en dag. Jeg er vokst opp trygt og godt. Jeg har aldri opplevd sånne vonde ting som Åsil og mange andre har. Men jeg trengte Jesus. Jeg trengte å møte hans kjærlighet på dypet av mitt liv. Og det kom en dag jeg var på besøk på sykehuset og fikk se denne smerten som jeg har lest om her. Og jeg bare så hvor så vondt de hadde det. Og når jeg kom hjem, så la jeg meg. Jeg lå på gulvet. Og Gud bare møtte meg så sterkt med sitt nærvær. Og jeg bare ropte, Herre Jesus, kan du hjelpe meg å hjelpe deg som ingen klarer å hjelpe? For jeg så de gikk inn og ut av sykehuset. De kom ingen vei, og de hadde det vondt fremdeles. Og takk for sykehuset, vi må være takknemlige for det, og for psykologer og alt. Men det er en bit inn i våre liv som kun Jesus kan lege. Det er en bit inn i våre liv som kun han kan løse. Det er lenker og bånd i oss. Når vi har levd ut i verden, eller vært opptatt med mye annet, så er det lenker og bånd som binder oss til denne verden, som må bli brutt i Jesu navn. Må brytes i Jesu navn. Vend om, sa Jesus. Ja, vend om. Ikke la dere atterlegge under dette trelldomslivet, men vend om. Og det er et budskap i dag. Vend om. Jesus kommer snart. Han kommer meget snart. Og det ser vi i denne verden. Det går ikke den veien vi ønsker. Men det går det for deg som tror. Halleluja. For deg som tror skal få se Guds herlighet. Tenk på Lazarus som lå der inne. Død, hadde vært død i 4 dager. Så kommer Jesus alt for sent for dem, vet du. Men ingenting er umulig for Jesus. Ingenting er umulig for Jesus. Men de hadde mistet håpet. De hadde mistet troen på at dette gikk bra. Han stinket jo allerede, sa de.
Men vet du hva Jesus sa til Maria? Dersom du tror, så skal du få se min herlighet. Dersom du tror. Tror meg. Ja, jeg tror. Jeg tror på alt som står i den boka. Det er den beste boka vi har fått utlevert. Og da sa Jesus, han ba først til sin far om at undret skulle skje. Og så ropte han på Lazarus. Lazarus, kom ut! Tenker de var spente. Men vet du hva, der kommer Lazarus ut. Men han hadde masse rundt seg på kroppen. Og jeg har tenkt på det. Kunne ikke bare Jesus ha løst han det en gang der? Men vet du hva han sa? Han sa til de som sto der, løs han! Og la han gå. Ser du, Jesus har gitt oss et oppdrag. Han har gitt deg og meg som tror på han et oppdrag. Løs de og la de gå. Halleluja. Der er kraft i Jesu navn. Der er gjennombrudd i Jesu navn. Der er seier. Der er alt det du trenger. Men søk for all del Jesu navn. Bøy deg under hans ord. Og tro han for den han er. Han er seiersherren som brøt dødens lenker. Å, jeg treffer mange som har lyst til å dø. Full av angst. Full av bitterhet. Full av frykt for alt. Og jeg hadde akkurat en jenta nå, som klarte ikke å gå ut. Hun var helt bunden av angst og fortvilelse. Men så bare ba jeg Jesus over henne. Løs ut det som ligger der for at ikke hun kan oppleve kjærligheten din på dypet. For Guds kjærlighet trenger vi inn her. For å se verdien som Gud har satt på oss, for å se hvor viktig vi er for Guds rike, for å se hvor viktig vi er for hverandre. Og vi hadde en herlig bønnestund. Og når hun kom, når jeg møtte henne neste dag, så bare rann tårene på henne. Så sa hun, Irene, i natt kom Jesus og besøkte meg. Og jeg kjente jeg ble badet i Guds kjærlighet. Jeg kjente at dette her tok helt tak i meg. Men vet du hva? Så kom Satan også og ville ta det vekk. Men jeg kjente jeg hadde fått noe ifra Jesus. Jeg kunne knuse han. Og så bare snudde jeg meg om, og så bare lå jeg der i Guds kjærlighet videre, og jeg fikk en sånn herlig søvn etterpå. Sånn er min Jesus. Vi må løse ut det som ligger der, for at Guds kjærlighet kan komme i dypet. For at Guds kraft kan virke i oss. Ja. Åh, vi er ikke kalt til å være hale, men hode. Men hvem er våres hode? Hvem er våres hode? Det er Jesus. Hans tanker er mine tanker. Hans veier er mine veier. Halleluja. Åh, Shakibra Santolo Kurieste. Jeg elsker Jesus. Jeg elsker det han har gjort i mitt liv. Og jeg elsker å gi det til andre. Og så hadde jeg for en stund siden før jul, jeg besøk av en annen som hadde gått akkurat som en bombe med mye vondt inni seg. Og når jeg begynte å be for henne, først så har vi alltid en samtale, og vi snakker sammen om det som er vanskelig. Og så gikk vi inn i utfrielse. Og jeg tror aldri jeg har hørt noen som har skreket så høyt. Det var akkurat som å sette stikke hold
på en svær bull inni henne. Og ja, hun lå lenge og skrek. Og plutselig så ble det den stillheten og fred. Så kom et sånt Guds nærvær. Det var Guds nærvær der fra før, men det kom bare så sterkt igjen. Enda sterkere. Og hun gråt ut sin bitterhet. Det tenkte jeg så på når jeg leste om Hanna. Da tenkte jeg på henne. Hun gråt ut sin bitterhet. Men vi er forskjellige, noen. Vi kan ikke sammenligne hverandre. Men Gud rørte så ved den dama. Så fikk jeg en melding at du skulle takke så mye. Mannen ville takke så mye. Han hadde fått en ny kone hjem. Og det er sånn som kan skje på en uke, for eksempel, på hjemmet. Ja. Men så er det forskjell på sår. Ikke vel, noen er veldig dype. Andre er... Det er akkurat som du får et rift, ikke vel? Av og til så gror det fort, og av og til hvis det er veldig djupt, djupt sår, så tar det litt lengre tid. Og sånt er det jo med våre liv også. Og mange tenker som så at nei, det er ikke håp for meg. Men vet du hva? Det er bare fremtid og håp, sier Jesus. Ta det til deg. Det er bare fremtid og håp. Og la oss ha Guds kjærlighet på innsida, så vi ser hverandre med Guds øyne. Jeg har ikke alltid hatt Guds øyne på folk, det kan jeg love dere. For det var mye, mye religiøst, og mye, du følte deg ikke god nok alltid. Jeg anklager ingen, for det var sånt mye før. Det var sånt og sånt og sånt skal det være. Og så fikk jeg jo samme øynene på folk, vet du, som du hørte at andre hadde. Men vet du hva, Jesus, når Jesus fikk røre mitt hjerte med sin kjærlighet, den grenseløse kjærligheten, ikke den kjærligheten som bare, ja, den er god nok, og den er grei nok, og den får du jo til, så den kan vi godta. Nei, Guds kjærlighet, det er den som går på det dype. Det er de som er dypest nede. Og så vil de være med og hjelpe dem opp, og løfte dem opp til Jesus. Og koble de på han som er veien, sannheten og livet. Halleluja. Så vi må ha Guds kjærlighet på innsida. Kjenner du? Det er en ting å høre om det, men det er noe annet å oppleve det. Ja, det er noe helt annet å oppleve det. Veldig sterkt budskap her i dag som kom. Og jeg må si det at det er tid for å søke Herren. Ja, som bare har det beste for oss. Og Hanna, hun ble med barn. Gud hørte hennes bønn. Vi leser litt til her fra vers 19. Morgenen etter sto de tidlig opp og tilba for Herrens ansikt. Så vendte de hjem til sitt hus i Rama. Elkana hadde samleie med sin kone Hanna, og Herren husket på henne. Etter at alle dagene var fullført, skjedde det. Hanna ble med barn og fødte en sønn, og hun kalte ham med navnet Samuel, som betyr hørt av Gud. Ja, og sa, fordi jeg har bedt om å få ham fra Herren. Mannen Elkana og hele hans hus dro nå opp for å offre sitt årlige offer til Herren og avlegge sitt løfte. Men Hanna dro ikke opp, for hun sa til sin mann, ikke for gutten er avventet vil jeg føre ham dit, så skal han stilles fram for Herrens ansikt og bli der for alltid. Da svarte hennes mann Elkana, gjør det som er best i dine øyne. Vent til du har avvent ham. La bare Herren få stadfeste sitt ord. Så ble kvinnen igjen og ammet sin sønn til hun hadde avvent ham. Da hun hadde avvent ham, reiste hun opp med ham, og hun hadde med seg tre okser, en efamel og en skinnsekk med vin, og hun førte ham inn i Herrens hus i Shilo. Gutten var bare et lite barn. Så slaktet de en okse og førte barnet inn til Eli. Og hun sa, min herre, så sant din sjel lever, min herre. Jeg er den kvinnen som sto her hos deg for å be til Herren. Og jeg ba om denne gutten, og Herren har gitt meg det jeg ba om. Derfor gir jeg ham også til Herren.
Så länge han lever ska han tillhöra Herren. Så tillbad de Herren där. Fantastiskt, hä? Hur fick detta bönesvaret? Och hur offra sin gutt till Herren? Och han var där uppe hos Eli. Och det är starkt historien om Samuel. Där kan läsa det när de kommer hem. Men det är otroligt starkt. Hur det Gud hade gett då, det gav och gav det bästa du hade till Gud. Gör med det. Gir mig det bästa vi har till han. För ett bönesvar. Efter allt det vonda hade upplevt så fick vänta Gud om till något gott. Och hon fick inte bara den, men hon fick ju två döttrar och tre söner. Det är ju fantastiskt. Gud välsignar mycket mer när vi ger från oss ting som är till Herren. Så vill han bara ända mer välsigna dig. Och det är så många som håller så på sitt eget. Och de ska hålla det fast. För de vet inte, de är livrädda för att ge ifrån sig någonting. Men Gud han säger kom till mig med det. Så vill jag välsigna dig. Ja. Och Hanna bara, mitt hjärte fryder sig Herren. Det är en annan ton i det. Och det är där vi ska vara. Mitt hjärte fryder mig Herren. Ja, fryder sig Herren. Min styrkeshorn är upphöjet i Herren. Jag ler mot mina fiender, för jag gläder mig i din frälse. Ingen är helig som Herren. För det är ingen vid sidan av dig, och det är ingen klippe som vår Gud. Tal icke längre så stolte ord. La icke fräckheten tale från deras mun. För Herren är kunskapens Gud, och av ham blir vär gärning väget. De mäktiges buer brytes, och de som snubblar blir väpnet med kraft. De som var mätte har lejt sig bort för bröd, och de sultna har slutat att sulte. Säll den barnlösa har fötts djur, och hon vissnar som hade många var barn. Herren slår ihjäl och gör levande. Han förer ned i dödsrike och förer upp igen. Herren gör fattig och gör rik. Han förnedrar och upphöjer. Han reiser den fattige upp fra støvet och lyfter tiggeren fra askehaugen för att sätta den bland fyrster och la dem arve herlighetens trone. Fantastisk. För jordens stötter hör Herren till och han har satt den bebodde världen på den. Han ska vakta sina heliges fötter, men de ugudlige ska föras till tauset i mörke. För icke no människa makt och nåd ved hjälp av egen styrka. Står där. För icke no människa makt och nåd ved hjälp av sin egen styrka. De som strider mot Herren ska knusas fullständigt. Fra himlen lar han det tordne mot dem. Herren ska döma jordens ändar. Han ger styrke till sin konge och upphöjer sin salvedes horn. Halleluja, så drog Elkana till sitt hus i Rama, men gutten tjente Herren framför prästen Elis ansikt. Halleluja. Han reiser den fattige upp. Hä? Jag tror att idag så vill Gud, Jesus, han vill ta av en sorgedrakt. Sånt att du kan bli klädd med en glädjens drakt. För det är där han vill ha oss. Ja. Jag vet att inte alla dagar är lika. Någon är väldigt tuffa. Jag har mött massa onda ting och tuffa ting. Men vad har jag gjort? Vad har jag gjort i såna stunder? Vet du vad jag har lagt mig ner inför Jesus? Och sagt det att detta tacklar jag. Detta kan jag få till. Nu må du komma till mig och hjälpa mig. Jag tränger dig Jesus. Och han har kommit på underfullt vis. Som där står. På underfullt vis. Han älskar oss. Var eneste en av oss. Det är ingen av oss som han önskar att stöta väck står där. Men han kommer för att ge fred. Överflod av fred. Och det är det världen tränger idag. Det är fred i Gud.
Det er så mye uro og så mye vondt, til og med midt inn i Guds menighet. For det er mennesker det. Det handler om mye. Men hadde Gud fått sin vei, så hadde det vært fantastisk. Ja. Hans vilje. La hans vilje skje. La ditt rike komme. La din herlighet bli synlig i meg og gjennom meg. Når de ser meg, som han sa, la de få se meg, Jesus. La de få se Jesus. Det ønsker jeg av hele mitt hjerte. Og når du faller, så reis deg igjen. Ikke bli liggende. Det er fort gjort. Vi er bare mennesker. Men sammen med Jesus, så er det utrolig hva Gud kan få til gjennom vårt liv. Ja. For mennesket makter ikke noe ved egen hjelp. Vi trenger Gud. Vi trenger hans styrke. Vi trenger å overgi oss fullstendig. Og dø i oss selv. Ta vårt kors opp og følge han i denne tida. Ja, det er det som er Guds vilje. Halleluja, halleluja. Ha lampe på oljene. Olje på lampene. Lampe på oljene. Ja. Men det er en sjelefiende som tisker og visker inn i øret ditt. Du må se om det stemmer med Guds ord. Du må ikke gå etter følelsene dine. Du må ikke gå etter dine egne tanker. Vet du hva? Det går aldri i denne tida fremover nå. Nå er det tid for Guds folk til å reise seg på Guds ord. Ja. Han kommer og så sier han, det nytter ikke, det er ikke håp. Bare se på det og det og det. Og så blir fokuset her rundt oss. I stedet for oss å løfte blikket, og så sier Jesus, takk for dine tanker for meg. De er fred, de er fremtid og håp. De er frem, og det blir seier i Jesu navn. Uansett hva som skjer, så blir det seier. Ja, og så har vi et mål. Det må vi aldri glemme, det er himmelen. Ja, det er rettferdigheten for alt de skal bo. Halleluja. Jeg ser et folk som reiser seg opp ifra likegyldighet og avmakt, som innser at det nytter ikke lenger å leve sløvt, men trenger at Guds ild får tenne hjertene på nytt. De rister av seg støvet som har lagt seg som et teppe over dem, og de inntar sin plass i Guds rike med kraft og verdighet. De lar seg rense fra all religiøsitet og former og skikker. Og alle sår og skrammer de er blitt formet etter. Og de lar Jesus få gå dypt. For de vil ikke ha noen røtter i seg fra Satans rike. De tar sitt kors opp. Og de dør i seg selv. For de vil med hele sitt hjerte og hele sin sjel følge Jesus. De fremstiller sitt legeme som et hellig offer til velbehag for ham som har kalt dem. For hans rike som er rettferdig. De legger seg ned på hans alter. Og de sier, la din vilje skje, Gud. La ditt rike komme, rens meg, fyll meg. La din ånd lede meg videre. De som er drevet av hans ånd, de er hans barn. Og jeg kjenner bare sånn en ydmykhet. Jeg kjenner bare sånn en Guds frykt. Gud, hjelp meg til å leve der i dagen som kommer. Så mange får se din herlighet. Hjelp meg til å tro, Gud, på ditt ord og på din sannhet. Så mennesker kan gå over fra mørke til lys og brenne for deg, Jesus.
Det er tid for å legge av seg synden som henger fast, og alt som tynger. Der finnes en plass ved Guds hjerte, som vi kan få komme med alt sammen. Og der er det plass for oss alle. Må Jesus få lov til å komme til i dag, i ditt liv. Du som kjenner at det er tøft å leve. Du som det har gått i stykker på mange plan. Vet du hva? Gud er gjenoppretteren. Han er legenes lege. Han er Herrenes Herre. Han er Gud den allmektige, som jeg bare bøyer meg for. I ærefrykt. I hellighet. Og i renhet. Hellighet og renhet innenfor Gud. Da legger du av alt og tilgir du din bror og søster for alt som er blitt gjort. Da tilgir du alt som har vært der og ødelagt for deg. Og så sier du, Jesus, velsign de. Og la meg få lov til å stå innenfor ditt trone og tilbe deg i hellighet og renhet. Jesus, Jesus. Nå er det tid for å søke Herren. Nå er det tid for å gjøre som Hanna gråt ut sin bitterhet, sin smerte, sin synd, og vende om og bøye seg ned og ta imot det Jesus har. Det livet han har for deg. Ja. Ingen er som Jesus. Du er så elsket. Du er så verdifull. Du er så verdifull. Han vil ha deg tett inn til sitt hjerte. Så du kan kjenne hans hjerteslag. Så du kan høre hans røst. Så du kan se han midt i denne verden som det er så mye vondt. Troen ser det mulige gjennom det umulige. For Gud er troens opphavsmann og fullender. Halleluja. Og jeg kjenner bare, vi skal gå inn i dette ettermøtet. Og er det noen som ønsker å bli bedt for, så er vi her. Ja. Gud er god. Ja, dere går frem også.